I'm Eric. The writer is we got the Chris. Don't forget the Falcons. The right to combat any form. Passer deg her på Chaos UK. Farmer, down the farm. Passer deg for hva han er Cider House i... det er English Cider House DJ, eller noe. Det er det med Moikaneren i Uben, altså, klart seg Apache-sveis. Har du sånn i går? Nei, det var hjemme sånn. Nei, jeg bildet han før han tok Moikaneren. Da var han vakker rundt med Australien. Men New Zealand, sorry, det er miljøvern, det var bare sånn Greenpeace-shit.